Det å få årets gjestestipendiat var en drøm som kom i oppfyllelse. Du får lov til å skrive musikk for et så stort ensemble, og din musikk, som du skal legge alle føringene. Det er liksom sånn her, what? Prosjektet handler om det å på en måte prøve å snakke om min egen personlige opplevelse med hva som er hjem, som kan være veldig, veldig diffust mange ganger for meg, som kanskje også folk kan identifisere seg med, da. Det å vite at det blir fremført på Målløs, det er egentlig veldig bra. Det som gjør det ekstra stort å få det stipendiatet her for meg er også at jeg har aldri studert på noe konservatorium, så jeg tenkte aldri at jeg kunne få det stipendiatet her. På grunn av det så føler jeg meg ekstra heldig, og jeg har en ekstra motivasjon til å liksom vise at ok, det her kan jeg få til. Så håper jeg at jeg kan bare jobbe med prosjektet, og så kommer 2022 der jeg skal spille igjen.